må sette opp fart. Vi får det til, du. Den er tøft. Dette er høyt, høyt opp, altså. Det er det. Nå er det ikke så langt igjen. Hun gjør det bra. Hun må skynde seg. Kom igjen, skynd deg. Tiden går. Vi patter ledetråden. Bra! Må du skru den løst? Få den løs, forte. Se hva den andre ledetråden kan være. Bra! Så må jeg lese norsk, da. Kammer. Hæ? Kammer! Kammer, kammer, ja, ok. Men du, klapper du på Stefan der. Det var utrolig bra innsats! Veldig, veldig bra. Vi skal videre, men vi må finne ut... Det er kammer, og så er det kjærlighet. Kammer! Vi må finne ut hva det er. Det må være noe sånn her ungdomsforelskelse. Vi må tenke over det mens vi løper. Kom igjen! Vi ser deg ved neste vågestykke, Stefanie! Bra jobbet! Ja, reklamelaget startet dårlig, men siden de ikke har kommet sterkere tilbake. Det har allerede to ledetråder. Og hvem vet, Torbjørn, tror du at de klarer den tredje? Ja, jeg skal gjøre mitt beste. Dette her er ganske jævlig. Får du be? Ja, da tar vi en pause, så blir det kanskje. Tannkrem. Men hvis du slutter... Bak her sitter Torbjørn og Nils Ole. Klar? Martine, her står det 6 ord. 5 av dem kommer Torbjørn til å rope høyt ut til dere. Du må stryke det ut etter hvert, og du, Trond, du må stå her og rope inn til Torbjørn, så han hører hva du sier innom de hullene her. Ok? Torbjørn, jeg kommer nå til å sende deg ut på din første lille teaterturné. I hvert av de små lokalene du kommer inn i, så står det en liten tekst, et ord som du skal rope ut til dine lagkammerater utenfor. Er det greit? Du bare trekker deg fremover, når jeg tar av deg brillene. Hvordan står det til inni hodet ditt? Går det rundt? Ja, det går rundt. Det er fint. Jeg kan i hvert fall love deg at det går mye rundt, også utenfor hodet ditt, når du kommer inn i disse rommene. Vær så god, jeg har en liten venn her, og jeg og vedkommende vil gjerne ønske deg velkommen. Lykke til og god tur! Sett i gang! Kom igjen! Torbjørn skal nå gjennom 5 forskjellige bur. Han skal lese ordene inne i buret. Første står på en glassflaske. Hei! Bra jobber! Få høre hva han sier. Østers! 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 Fy faen! Å, den i helvete! Her skal det stå i venstre, i melet, og lese ordet. Til venstre, i melet! Ørken! Ørken! Wow! Oi, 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 oi! Det er veldig bra. Øks! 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 Ja! Bra innsats, Torbjørn! Nydelig! Nå skal han drikke opp musen. Nå skal ordet komme til side. Kom igjen! Drikk opp alt sammen, så får han sett hva det står der. Det var i hvert fall ikke det det smakte av det. Øl! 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 Det var ikke meg, kanskje! Det var ikke så godt som øl. Så inn til fluene. Der skal ordet stå på en liten ball. Hva står det på ballen? Ønske! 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 Yes! Da er det øyensten. Veldig bra jobbet! Øyesten, kammer og kjærlighet. Har vi 3 ord? Kan vi finne ut hva det er for noe? Hva er det? Øyesten, kammer og kjærlighet. Hva er det sånn gullhint eller sånn... Nei, hva gjør det? Forslag, Stefanie? Øyesten, kammer og kjærlighet. Altså kjærlighet. Ungpike. Altså, vi sa harem, men det er ikke noe... Harem, ja. Øyensten. Kanskje Torbjørn vet det. Vi spør om du kommer ned. Ja. Tenker vi på det? Okay, vi må komme oss ned til tigerporten. Hva kan det være for noe? Ja, velkommen hit. Kom fort, mine venner. 5 sekunder igjen. Hva kan det være? Monique, litt tig!
sitter jeg på. Bort oppe, må vi skynde oss. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Skru. Andre siden. Der. Fort. Tiden går. Kiste. Det må jo være skatt. Er dere sikre? Ja, vi er sikre. Skatt. Skatt. Vær sikre. Kom igjen. Skatt. Inn. Skatt, ok. S. Har dere stavet ordet? Finn hver deres bokstav. S. Jeg har S. Jeg har A og T. Hvor er K igjen? Her. Skynd dere. Kom igjen. Ta en T til. S, K, A. Kom igjen, nå må du skynde dere. Finn hver deres bokstav. S. Stav ordet. K. A. Monique Tettetik! Tenkt å bruke disse pengene til? Vi har tenkt å bruke det og gi det til noe som heter Støtteforeningen for incestoffere i Norge. Kjempeflott. Skal vi se hvor mye penger dere har klart å skaffe til dette formålet? Ja. Mes amis, d'argent, s'il vous plaît. Store øyeblikk, ja.